Da var det tur igjen. Bernt besøker IK Start denne gangen. Vi er på Sørlandet med andre ord. Vi skal møte min gamle turkamerat Kjetil André. Og se hvordan han har det, rett og slett. Hei, du. Så besøkte han Kjetil Rekdal. Er han hjemme, eller? Ja, han var her i går. Han var i går, ja. Så han, hvor er det i hula si, da? Eller er han... Her har vi en kar, vet du. Hvor går det? Steike, altså. Jeg spurte om vi skulle være med å trene. Er det rom for det, eller? Du får ikke bli sint og begynne å skade noen. Da. Slå ned folk. Gud, det er ikke det lenger. Og det skal være 43,5. Jeg spilte i gule sko, da. Ja, men jeg hadde flere farger. Jeg hadde gule, hvite, svarte, grønne og blå. Skifte. Ambulansen er bestilt, så han står bort i svingen her. Den kan være på et halvt minutt. Den. Ja, skjøpte. Ta gammel plass, men det gjør vi. Hva? Chest volley? Good game last night. Rista godt i undergrunnen, Bernt. Det er god til å kaste. Akkurat som i gamle dager. Se hanekammen her da. Hanekam. Hanekam, sveis hulsker. Nei, kutt ut. Bobby Charlton. Nei, jeg visste ikke at du hadde fått ny sveis med sånn hanekam. Nei, jeg burde klippe meg for lenge siden. Jeg ble avbestilt den timen. Jeg hadde det dummeste jeg gjorde, for jeg hadde ikke ledighet. Jeg hadde rett og slett ferien. Så hadde du tatt. Bropp inn, da. Ja, jeg må det. Og 2 centimeter var i bakken. Hekta på første varme akselerasjon. Det er nesten som å ta bilder til det. Det verste er at det var akkurat sånn den var aktiv. Og midt i treningen så lå den sånn. Mygg, hei. Så vi sprang, eller? Hæ? Så vi sprang? Det er veldig bra. Her var jeg mye, altså, etter treningen. Lå som et slakt, Kjetil. Ja, ja. Da har vi trent det. Paff, ja. Så her har vi det som er presse- og konferanserom, da. Har vi gjort om til... Her har jeg vært inne og rapportert mye, du. Her har det blitt mye kjefting. Her var gamle dommeren, fjerde dommeren, satt her og fikk hua full de kom inn. Hei, du! Opp døra, din feige jævel! Sånn var det. Han da kakka. Tommy Skjerven, han stengte døra. Ja, ja, han stengte døra. Du fikk rødt. Var det 3 dager av før han kom, tørte ja, å komme ut? Ja, fikk gult og rødt på bang, bang, bang. Her er det... Jeg har ikke spilt billiard nå, men... Jeg hørte du var en jævel på kurong, Kjetil? Men... Jeg var god på sånne ting. Ja, ja. Dart og snuker og... Billiard. Oi, sånn. Du traff, ja. Ja, nesten. Ah! Nesten magisk. Det var faktisk bedre her enn ute på feltet. Her var vi satt og kommenterte startbrann. 0-1. Da satt de her. Ja. Her satt de. Og da satt Kenneth der og det... Ja. Satt vi her og... Men kanskje vi har oss en liten sånn... Sånn for god gammel av skyld, så kan de være Kenneth da. Vi må lenge bort. Ja, vi må litt lenge bort, så kan de være Kenneth. Han satt her og han satt der nå. Ja, da er vi her da, direkte inne fra Sparebanken Sør Arena, Kjetil. Og det er jo en tøff kamp som venter der etter 0-6 på Marienlyst. Og skal ta 3 poeng da for å overleve Eliteserien her hjemme mot Odd. Ja, det ble jo det. Og det er jo kjekt å sitte tilbake i kommentatorboksen da, etter å ha prøvd trenerjobben i noen uker. Ja, det er jo kjedelig å få sparken etter kun i en kamp da, Kjetil André. Ja, det er sånn... Men det er brutal. Det kan jo fort at du, være at du ryker før sesongen over, Kjetil. Ja, alle kan det. Ja. Teoretisk. Teoretisk, ja. Jeg tror ikke det skjer. Nei, det... Ikke taper vi 6-0. Ikke taper vi 6-0 i Drammen heller. Vi kan håpe at det skjer, da. Ja, du kan håpe at det skjer, ja. Legende. Det er lunsj her nå. Ja, vi stikker nå og tar oss en kjapp lunsj, Kjetil. Vi har med kanskje en kjapp dusj i.
Har du handdukene, Øyvind? Du ble jo svett da, til, ja, til 2-3 minutter med trening. Ja, ja, det kan være det. Herregud, du har blitt yngre, eller? Ja, det. Får ikke rynke eller noen ting. Så du sprang akkurat som... Så du steget? Så du steget? Bare opp i maksfart, opp til... Hvor ble jeg jo Kjetil nå? Vent litt, Atle Roar. Ja, da det kamp igjen, og her sitter vi da og gjør oss klar til å kommentere start hjemme mot Odd Ballklubb. Viktig kamp for begge lag, og fint vær og gode spilleforhold, og det kan bli en spennende og trivelig fotballkamp som er i gang om 20 sekunder.